mig idag i alla fall, 5 maj 2014. Jag har fått hit en fantastisk trerot här. Av grannen här borta, den treroten här. Det ser ut som en spöke, men vet du vad jag tänkte att det skulle bli? Jo, Kleopatra. Ha? Samson gör Kleopatra från The Bible. Den mest berömda kvinnan i världen. Hon älskar allt som så, Kleopatra. Hon älskar sig med Essel en gång till, med Essel. Hon har passbänt under Essel och älskar mig. Det är förfärligt. Gå för mig. Det är inte det vi ska ha fram. Jag ska ha fram... Jag vet inte hur det blir alltså, men jag påstår att det ser ut som Kleopatra. Vi ska få se på framsidan. Jag ska visa det. Jag ska bara såga riktigt i hand. Vi ska se. Vi kan få till det här Kleopatra-grejen. Det ska vara mystiskt nu. Det är Kleopatra på Samsons visa. Det var jag tänkte på den fram. Det är ju konst att ha det fram. Det är konst. Det ska inte vara lik henne. Det ska vara en symbol. Symbolisk. Det går inte att hålla på. Ska jag hålla på att göra en lik Kleopatra så får jag inte gjort annat i 5 år. Det har inte tid till. Det må jag se snabbt det här. Det må jag se en 14 dagar till mig. Ska se när... Jag får inte stå här och ramla nu. Jag får se snabbt. Jag jobbar snabbt. Och så. Lägger ner den ska vi se. Ja, se här. Ser du vad jag säger här? Det har en kläder. Det har en bena på henne. Ser ni? Det må vi visa. Ska vi se. Det är inte... Uten baktanke, så det må vi nesten se på. Den her. Ja, hvis det har... Det var den veien som ser bedre. Jeg tror det er ikke så mye... Alle kan se hva det betyr, jeg bruker ikke si hva det betyr. Ja. Jeg får stående veien, så skal jeg zoome inn det her. Jeg ser hva det kan bli ut av det her. Det er benet i hvert fall. Det ligger der og skrever, kan vi se. Så får vi se hva det blir, når vi behover den veien eller den veien. Jag tänker mig att det ska bli ganska intressant att starta med det här för få. Det är utmaning som ingen har gjort förr nämligen. Det ska inte vara så här snyggt för det ska inte bli så snygg. Det ska bli vackra i folkets ögon likaväl. Det ska bli en gesalt som ingen har sett förr. Det ska gå till historien har jag tänkt mig. Jag satsar på turismen igen. Därför kan jag inte göra bara lika och göra något som på mitt sätt där på vår, ja. Så folk får säga att det är sån jag har tänkt med Kleopatra. Jag läste om henne i många år för jag var liten av. Så nu är det slut Samson. Ska vi ha henne som jag vill ha henne. Ja, jag har klart det. Som jag tänkte hon kunde bli då. Så folk får någonting att se på. Jag måste ta väck lite grus här förstå. Hon har lagt under jorden så lång tid. Ingen har sett henne. Men hon har vuxit till. Vokset til det blir Kleopatra. Det ser vi her. Det ser vi selv. Man skaper det her til hver. Og jeg skal bli det. Må faen. Jeg tør ikke tenke på det. Tre roter lå her borte og sier til han, kan jeg få den, sa jeg. Han skal kjøre på soklippen. Hvor måske det? Ja, ta den, sa han. Ta den innen. Rekker den. Så hadde han lagt det på en kjære som sier, kjør hit. Sett den slik en lapp. Håper sikkert klapp etter så hun får sjokken å se det her. Jeg vet ikke hvor kommunen tar det, men skulpturen min, jeg har ikke sagt noe, men håper de forstår at det er turismen jeg vil ha til hit. Det kommer for lite folk til Avvika, vi må ha folk som kan handle litt i affæren og få hele staden i gang. Jeg gjør det mitt til da. Det var med en Jan Sørensen som skulle også hjelpe til. Han skulle gå vandring fra Fogelmannen opp hit til Fogelkvinnen. Men han skyldte på han vondt i knærne, sa han. Dessuten så forsvann han jo og døde jo for oss. Så det ble ikke noe med Jan Sandstrøm. Det ble liksom ingenting gjort. Turistkontoret vet om det de gjør, men jeg tror ikke de riktig vet hvor de skal takle det her greiene. Det er ingen annen kjent kunstner, nemlig. Nå skal vel gå på skole først da, kanskje. Nå skal jeg ta imot stipendier og være rik, så er det. Det er ikke rik heller. Det er ingenting gjort. Det er bare en vanlig menneske. Som gjør det som faller med inn. Det som er betyr noe ting. Før i gamle dager så var det ingen kunstner som gikk på skole. Verdens beste kunstner, Vincent van Gogh, har satt ned på sykene på skolen. Så de lærte sjøen selvfølgelig. De går på skole for å lære noen ting, det er bare forvann og fjert. De lærer ingenting på skolen. Kommer jeg på en skole og skal lære meg på nytt igjen, så tar de frem med det som jeg kan fra før. Så skal jeg lære det som læreren vil. Det går ikke det, det er bare fjersko. Derfor kan vi ikke ha alle de læreren som skal rundt om. Når de tjener penger, så gir vi et par andre de lærer ut.
fikk til dem. Det samme gjelder skolerommet. De lærer til ting som ingen har brukt for. Både det, stakkars skolerommet. De skal lære ting som de aldri får brukt for. Ekonomi for eksempel, matematikk og franskap. Hva skal de rekne? De har maskiner som rekner likevel. De har revisor, de får ikke lov å rekne engang. Altså, det er bare spill på galleri. Men det er klart, når de tilsetter kronofogd og franskap, så må de rekne med gode venner og alt mulig. Bare for å få vansker for folket. Så vi vet helt alt. Det som er så forvannet. Ja, hva de kan for å sette kjepp og hjul for folket. Myndigheten altså. De tilsetter mer og mer myndighet, mer og mer lager. I stedet for å forminske det, få vekk, så øker de. Det er verre og verre elever. Kommer skolen her, sånn her. Hele gjenget. Ja, kom hit her og se på. Hva prater du? Jeg hører så mye. Men du vet om det. Det kommer nok en dag. For de lærer skikkelig folkeskikk. Det kan læreren skjære seg. For de har lært ungdommer for noen ting. Det er ikke mye. De kan læreren, for ungdommer kan det. Eller skolelæreren kan selv, nemlig. De har jo internett, og selv dessutom kan de tenke seg selv, så vidt jeg vet. Det er ikke helt dumme, de er jævla kloke selv. Det er en vanlig menneske også. Folk i dag får ikke tenke seg selv, nemlig. Alt ser ut riktig på førhånd. Skolen tvang, de får de to år gammel, så vi satt i skolen. Og de som ikke går på skolen, de blir hentet av polisen, eller sendt på institusjonen. Ha, for jævlig. Du skal være aldri satt i samme system. Det er klart det går inn til det. Folk blir forvannet, de blir rebeller, galt gangster, vet du, alle sammen. Ja, skal vi se. Det var jævlig interessant det, sånn. Jeg må hitte på det her. Jeg syklet forbi vårt i Bergsgaten for noen dager siden. Og så rotet jeg ligger, så sier jeg på den, sa jeg. I stedet for å kaste på soklippen. Ja, sånn, har jeg hentet han selv, sånn. Ok, men nå kommer han hit, man. I dag. Ja, jeg skal bare jobbe litt til. Jeg skal ned på Røde Kors og jobbe. På mitt sett, jeg snakker med utlendingen. De som har problemer. De snakker med meg, da. Det vil si flyktninger, som ingen vil prate med. Jeg forsøker å hjelpe dem så godt som jeg kan, på mitt sett da. Det er mange som har kommet hit illegalt for eksempel, som ikke vil reise vei, så de vet om det. Som vil tilbake til Syrien, som ikke kommer tilbake til Syrien. Og det er jo en jævla situasjon som jeg har sett i. Så jeg fikk ikke lov til å filme dem sammen. De kom til meg i betroelse en dag her. Tre mann fra Syrien, som bodde på et lite hus, lite fangeleir i Glavann, på et lite rom, 2 meter kvadratmeter. Der bodde 3 mann. Det var livredde. Jeg bodde 6 måneder med. Ikke 6 måneder du er på meg, hun skal komme ut av Sverige. Hæ? Få ut av Sverige, sa hun. Ja, de vil tilbake til Syrien. Det er noe feil, altså. Det var folk som ikke pappa. Men de viser meg falske patrere som har fått av migrasjonsverket. Det er det. Så han fikk inn til lov til filmene med på Røde Kors. Affærene var livredd. Han fattet vel at han sa at jeg filmer en mann som ikke hadde registrasjon. En som ikke skulle filmes. Da forstod jeg, ha. Det er sånn det ligger. Ja, sånn vet vi det. Lite bra på det, så får vi se hva det blir til. Jeg vet hele Sverige, at det er tilfellet på migrasjonsverket. Kjul, altså. Dekker over. Ja, folk med falsk identitet. Som har kommet hit illegalt der. Sannsynligvis kriminelle, eller hva faen det er for noe. Så de får penger for. Og gjemmer bort i ulike flyktingleirer. Ja, det er det. Nå har jeg sagt det om det. Det her vet jeg. Det vet sikkert folk om det. Det er ingen som taler om det. Det er jo gjerne. Når vi vet tilbake til Syrien, det er det jo alt. Jeg har bedt meg hjelpe dem til å gjøre så som jeg kan. Jeg kan ikke gjøre så mye bedre. Det er myndigheten for å se. Det er for myndigheten å gjøre hva faen det er. Men de kan fikse det. Hvis ikke de gjør så med på det. Det er. Vi får se hvor langt vi kommer. Det er ikke bare en flyktning vi lærer, det er mange som har samme problemer selvfølgelig. Sånn, nå begynner Kleopatra å komme seg. Det blir bra det her. Det blir bra det. Jeg skal ned og drikke kaffe på Røde Kors for å få litt inspirasjon. Jeg må nok vende opp der for her for å ut. Jeg får mye inspirasjon i utlendingen nemlig på. De kommer til meg med nye sånne synspunkter. Svensker er noe veldig bra.
Speciellt ungdomen, de älskar det här. Det är ingen som har gjort någonting fel på det här. På de tre åren har varit det. Det var inte så mycket som en kanin en gång. Ja, det har vi inte. Eller inte en spade, ingenting. Allt är på att ligga tre. Ja. Det är bra. Det är inte mig som äger det. Det är kommunen som äger allt. Gudselån, det är inte äger någonting. Det är inte det som är poäng. Det räcker att jag äger tillsammans. Det räcker länge för mig. Ingen behöver äga någonting fast. Det räcker vi kan ha det tillsammans. Dela det. Stoppa det av krig och jävelskap. Men det var det inga problem. Det är äger som vill äga ting. Äga kärring, äga hus, äga jord. Ja, trädgård. Stakett. Granne. Bara franska. Släpp lös helvete. Där folk bygger som de vill, gör som de vill. Ja, det är ingen som kommer att kolla längre. Det är ny tid. Från 2015 får det slut på det ganska. Vi startar en republik. Ja, republik. Värmlandsrepubliken. Frihet för folket. Det var en god idé. Så alla får göra vad fan de vill. Skatt ska vi inte betala heller. Nej. Den 2000 års gammal uppfinnelse. Diktatur. Diktatur. Ingen avgift, ingenting. Vi ska det gått allesammans. Vi ska jobba tillsammans för en sak. Hur får det gått då? Vård ska vi själv klara. Vi ska ha vårt medicin vi älskar. Som är gift. Det är gift. Piller så vidare. De delar ut. Pillerdoktor. Ja, det vill vi inte ha. Medicin, det här finns medicin. Det är naturen som är medicin. Vi tar på teken. Så hette Kronans droghandel 1907 stod det. Den fick jag bort då. Då hette det var Kronans apotek. Det är inte bättre. Det är samma gift i sig. Det måste vi på. Folk ska bli friska nu. Det stor skammet ska ligga på vårt hem. Het det droga. Sitta i sina hus, olika platser. Sitter där till köksbord, fyllt av tabletter, kommer in en par piller tjejer på dagen och delar ut tabletter och ser om de mår gott. 2-3 minuter får de på sig, så är det bort igen. Så härligt. Skam. Puff, så kan vi ju ha det. Och folk kan inte säga ett ord. Då måste jag då, som en freelancer, säga ifrån. Det är inte rätt för att säga sant. Aldrig fan, det ska jag alltid säga. Tack, Karl. Men då startar vi. Jag ska nästan intervjua Carl Pettersson nästa gång. Jag ska ringa han idag. Nu kommer en hund där. Jag ska ringa en dag för att avtala. Nu ser man, ja, nu kommer en ny hund här. Där kommer en ny hund. Ja. Där kommer han. Ja, fin. Ja, jag ser det. Hej på dig. Ja, ser du, Carl. Ja, fin hund. Jag håller på att göra Cleopatra. Jag ska göra en ny figur, Cleopatra. Ja, vet du vem det är? Nej, men... Från Bibeln, från Bibeln. Ja, jag är inte intresserad av hur jag gör det, jag kan inte. Ja, men du har hört om Cleopatra, världens vackraste tjej. Cleopatra. Jag kan inte. Nej, ska jag förstå det? Nej. Det finns i historieböckerna. Men du är vacker då, vet du. Du är vacker då, säger jag. Ja, det är klart. Tack, Carl. Ja. Det är bra. Cleopatra. Nej, den historien kan inte så många, så den må jag nok forklare. Det er rart da. Det er en lang historie. Det står i Bibelen forresten. Men, jeg har søster for den. Det er ikke annet. Det er sånn da. Det var godt. Så her er det sånn da. Det er sånn. Jo, jeg er ute. Jeg kan se hva som skjer oppi her. Så ser vi ut på toppen här. Borde satt den där nere och gjort. Ja. Så ser vad det blir till. En, två, det är tre hoder för exempel. Tre ansikten, men ja. Det kan ändå ha tre ansikten. Den kan lägga sig lika sån, ja. Det kan vi ha. Allt tre ansikten, ja. Det må jag klä på allt där. Äsele. Och om mannen hennes och kungen. Ja, det ser så. Thank you. Det var en liten provning i det här.